Lytter han gutten det? Mm-mm. Gammel er han? 8. Er han 8 år, ja? Yes. Han var veldig fin form til 8 år, ass. Mm. Jeg vet ikke, prøv å se hva som skjer her. Nesprøve, hvor er disse her tingene nå? Så. Med den bikkja til siden. Nei! Kan liksom ikke gå over til leiler. Han ser den. Nå skal han ikke løpe så langt da. Nå så han bort da. Marianne tror jeg jobber og merker det. Jeg tror det er dulter. Det er ikke dulter nå. Ja. Nei, han løftet opp en annen. Han løftet opp en, tror jeg. Jeg vet ikke. Det klarer ikke å se. Nå. Det så sånn ut på filmen. Faen, der, tar han den. Jeg visste det. Ah. Det var... Ja, det er hun etterpå.